Gratulerer så mye med en litt av en morgenskvist. Ja, var det, ja. 3-10. Ja, ja. Jeg må gå. Ja, det Herbjørn Haugsen. Her går i føringa nå. Og vi ser, det Morstad som følger, det Melan ned på tredje der. Så prøver Melan gå på innere av Morstad. Lite sammenstøtt mellom dem, men det Herbjørn som våken på morgenen nå. Og stikker i føringa da, foran Morstad. Melan går da i alternativ sammen med Johansen Myhren. Terje Heggeli da på en tredje. Nå skal vi se nå om det forbudt på noe spenning foran i topp tre der nå. Se under brua der. Herbjørn har taket på det på første runde. Det blir på 42 foran. Og Terje Morstad, han hviler ikke på søndagsmorgen han heller. Nei, gjør ikke det. Henger på Heggeli, henger også godt på der. Altaføreren er også med og er oppe og sysser litt på baken til Morstad der. Der går Morstad inn i alternativen. Det gjør det. Kommer den ut foran Melan da, Morstad. Det gjør du rett foran Melan og Myhren. Hundredeler foran. Ja, det går fort med Herbjørn her nå. Ja, går regelrett bare mer og mer nå da. Ja, han har kontroll på dette. Han har en par billengder til Bjørn Terje Heggeli da. Så er det toget bak der med Morstad, Melan og Myhren. Og Melan vet at dette her går for sakte. Han prøver seg, og da mister du tid igjen, Melan. Han vet at dette holder ikke gjennom sammendraget hvis du skal ligge bak i der. Nei, lukka litt i hovedsporet. Ja, Bjørn Terje videre av. 1.49.67. Ok, da er det ikke mer enn 23 hundredeler. Nå er det minska. Da er det bare 23, for der kjørte Eisan rast på den runden. Det er helt går inn der, far med seg Bjørn Terje egentlig. Litt nærmere egentlig nå, Bjørn Terje. Er nærmere nå, så kommer Morstad på dem da. Men Herbjørn Haug har full kontroll. Morstad opp av han foran Heggeli. Ja, klarte det. Han er fortsatt helt nede på fjerde. Og Heggeli er oppe og hilser på. Terje, Terje, her er jeg. Ja, da sier jeg fra nå. Ja, her går ikke kompet videre nå. Her går det til 27 blank. Terje Morstad 3-10-2-27-92. Bjørn Terje Heggeli 4-10-2-28-16. Kimmo Melan 6-10-2-29-34. Og vi hadde med oss Øyvind Johansen Myhren på 7-10-2-30 blank.